Ja, takk. Og takk for invitasjonen hit. Det var kjekt å få til det. Kjekt å være i Oslo. Og møte alle her. Og når jeg fikk tema for spørselen fra Kristin og Bernt, så det var sånn flashback til første gang jeg traff deg, Kristin. På tur med Bjørn Helge Sandberg. Hvor sitter du? Der sitter Bjørn Helge. I Tyrkia, hvor vi blant annet besøkte alle disse sendebrevstedene fra Johannes Åpenbaring. Jeg har vært på tur i samme områder med Bjørn Helge senere også, og det er jo et område som er både Oldkirkens martyrområde, og også som har opplevd mye, altså Midtøsten og ikke minst også Tyrkia i moderne tid. Det er det kristne martyriet som vi skal snakke om. Jeg skal finne fram en bok her. Altså, jeg må bare si, jeg har fundert litt over arrangementsnavnet katolsk grovbrød. Og hvordan nå dere forventer at dette skal serveres. Det vet jeg jo ikke så mye om, så jeg må bare prøve og se om det passer. Men jeg har forstått sånn at et katolsk grovbrød er inntil en time langt. Er det... Inntil. Ja. Og det er litt sånn, det er litt sånn farlig tidsramme, fordi at man tenker at man har så god tid, og så plutselig så har tiden gått. Så dere får avbryte meg når det nærmer seg. Liksom. Men jeg kan si at jeg har litt sånn interaktivt manus her, som kan slutte på litt forskjellige måter, så vi kan... på en måte liksom ta det litt sånn underveis, hvordan det... Men jeg tenkte jeg skulle begynne med å nevne et skrift av en oldkirkelig teolog som heter Origenes. En av de store teologene i oldkirken, som skrev en tekst som heter «Oppmuntring til martyriet». Og det er stilet til to venner som... åpenbart er i veldig store prøvelser, og hvor martyriet er en sannsynlig ende på det. Så det er ikke en generell oppfordring. Origenes hadde i sin modne alder skjønt at man skal ikke oppsøke martyriet. Det prøvde han faktisk som ung. Som 17-åring så ble faren hans tatt til fange og torturert, og Origenes ville løpe og melde seg for å både støtte sin far og bekjenne sin tro, og moren klarte å redde han ved å gjemme klærne hans, sånn at han hadde måttet løpe naken til forhørsstedet, for å si det sånn. Men i dette skriftet så er det ikke en generell oppfordring til martyriet, men det er likevel en oppmuntring. Og han sier til disse, den ene er tydeligvis en ung familiefar, at hensikten hans er å gi dem mot til å gå frimodig i møte med det som de står overfor. Og så sier han også på slutten at det er ikke sikkert at alt det jeg nå har skrevet er så veldig oppmuntrende for dere. Om dere ikke lar dere oppmuntre så mye av dette, så er det viktigst at dere på en eller annen måte i hvert fall blir oppmuntret av Herren selv til å gå i møte med dette. Men jeg skal lese bare fra innledningen hans her, hvor han siterer, og jeg prøver å oversette simultant, men han siterer fra Septuaginta-versjonen av Jesaja-boken. Og grunnen til at jeg sier det, altså Septuaginta var den greske oversettelsen som de første kristne brukte av Det Gamle Testamentet. Og hvis dere leser de samme versene fra den hebraiske teksten som er oversatt til norsk, så står det noe ganske annet egentlig. Det er litt sånn vanskelig vers å oversette. Men han bruker altså den Septuaginta-teksten og sier som følger: dere som er avvent fra melken, dere som er tatt fra deres mors bryst, altså dere som møter opp på katolsk grovbrød, det må jo være omtrent oss, dere skal forvente prøvelse på prøvelse. Forvente håp over håp. Ennå en liten stund, ennå en liten stund, ved forakten fra de fremmedes lepper. Det er en litt knotete setning, men den inneholder en nøkkel til egentlig alt det jeg har tenkt til å si i dag. Dere skal forvente prøvelse på prøvelser,
forvente håp over håp. Ennå en liten stund. Og det er som om... Altså, dette er ikke i sånn som Origenes også da utlegger det videre, så er det nettopp også ved forakten fra de fremmede slipper at håp over håp kommer dere i møte. Det er ikke det at liksom dette kommer i stedet for, eller i tillegg til, men nettopp i prøvelsen møter dere håpet. Og det er som om han prøver å avsløre hvordan deler av vår virkelighet er som et negativ, for å bruke en terminologi fra en forhistorisk måte å ta bilder på, som kanskje ikke alle lenger kjenner, men altså i gamle dager når vi tok bilder, så var det en film inne i dette her som var et negativ, ble et negativ, ikke sant? Og hvor det mørke ble lyst, det lyse ble mørkt, fargene ble motsatt på fargeskalaen, ikke sant? Og så kunne man fremkalle det og vise virkeligheten sånn som den var i etterkant, ikke sant? Men deler av vår virkelighet er som et sånt negativ, at det vi tror er mørke, det er egentlig lys. Ok. Jeg vil si litt om begrepet martyrium. Fordi når vi møter det i dagligtalen og i offentligheten og i nyhetsmedia og sånn de siste tiårene, så er ikke det et begrep som mange har et positivt forhold til. Det lukter fanatisme, det lukter enøydhet og til og med også voldelighet. For martyriebegrepet brukes gjerne i vår tid ofte i forbindelse med voldelig islamisme og det verdensbildet som vi møter der. Der det ikke bare anses som legitimt, men også et mål i seg selv å bekjempe de vantro eller de vrangtroende, også med voldelige midler, og ta de med seg i døden. Så hvorfor skal vi snakke om martyrie? Bør ikke vi som kristne heller snakke om vennskap og fred og fordragelighet, om dialog og forsoning og samarbeid? Jo, alt det bør vi snakke om. Og ikke bare snakke om, men også gjøre det ytterste å arbeide for. For salige, sier Jesus, er de som skaper fred. Og det er det som er, håper å si, det kristne budskapet i sin kjerne. At for så høyt har Gud elsket og elsker fortsatt verden. At han ga sin sønn for å gjøre det mulig for oss å forsone oss med Gud og forsone oss med hverandre, for å bringe forsoning og fred. Så hvorfor skal vi snakke om martyrie? Jo, fordi vi lever i en verden hvor ondskap og fiendskap og vold er en realitet. Det er bare å trekke opp mobilene våre og bla opp en hvilken som helst nyhetskanal og begynne å lese ovenifra, så ser vi det. Men det er også nærmere enn som så, for vi har alle vært, hver på vårt vis, erfaring med ondskap, fiendskap og vold, og hva det kan gjøre med oss selv, våre relasjoner og med de vi er glad i. Og den kristne virkelighetsforståelsen er ikke fremmed for dette. Tvert imot, om kristendommen virkelig er sann, så er det fordi den også snakker mest sant om disse sidene av virkeligheten. Og det kristne martyriet er tett forbundet med hva kristendommen sier om nettopp disse destruktive kreftene i vår tilværelse, og på hvilken måte kristendommen også tar et fundamentalt oppgjør med dem, helt inn til det innerste av våre hjerter. Og det er det som også det kristne martyriet handler om. Ikke om glorifisering av vold og fanatisme, men om et helt fundamentalt oppgjør med den voldslogikken som preger den menneskelige verden. Fortellingen om Kain og Abel, den er ikke sann fordi vi kan peke på en tid og et sted i historien der det som fortelles om faktisk skjedde. Men den er sann fordi vi ikke kan peke på en tid og et sted i historien der dette ikke skjedde. Det skjer hele tiden. Sjalusi, mistenksomhet, misunnelse, raseri, maktmisbruk og vold, og i ytterste konsekvens drap, går som en blodig tråd gjennom menneskenes historie, gjennom vår historie. Og offrenes blod roper sammen med Abels blod fra jorden til Gud. Så det er virkeligheten vi lever i, og så er det også en mer spesifikk grunn til at vi skal snakke om det kristne martyriet. Og jeg har forstått det sånn at jeg skal snakke om det både historisk og aktuelt, og jeg kommer til å bruke mest tid på det første, og si noe om den historiske bakgrunnen og fremveksten av en kristen martyrforståelse, og også se på noen av Oldkirkens tidlige martyrer og noen tekster derifra.
for å forsøke å få et klarere blikk på hva dette fenomenet i kristen tradisjon og hvordan det har vært tolket. Men ikke som en ensidig historisk interesse, fordi de kristne martyrenes tid i dag. Ifølge de som har greie på det, og som fører statistikker og har jobbet med historien ut fra dette perspektivet, så sier de at flere har blitt drept for sin kristne tro siden 1900, altså år 1900, enn i alle århundrene tidligere. Og det et tankekors. Når vi snakker om på en måte martyrene, så det for fortiden, men dette i dag. Og i globalt sett, så er det også nå. De færreste av oss legger oss på kvelden og redde for å bli vekket av en mobb eller av politiet som vil ha tak i oss og våre familier på grunn av vår tro. Men mange steder i verden dette nettopp realiteten. Og ifølge også statistikk, og dette jo også litt vanskelig, men summen av statistikker fra observatører og menneskerettighetsorganisasjoner som har greie på dette, så 80% av all religiøs undertrykkelse som skjer i verden i dag rettes mot kristne. Nå kristne også den største religiøse gruppen, men kristne allikevel klart overrepresentert. Det det ingen tvil om. Og det bredt dokumentert, som sagt, av mange, og det foregår fra øst i Kina til vest i Latinamerika. Og der kan vi tenke, men det ikke flertallet katolikker og kristne der? Jo. Men det også mange områder som styres av kriminelle karteller, og alle kristne som løfter sin røst mot dette, blir systematisk forfulgt også der. Så jeg skal nevne, og som vi kanskje kan komme tilbake til på slutten og i samtalen, denne boka, John Allen, Forfulgt, krigen mot de kristne, som ble utgitt på St. Olav forlag for noen år siden, og som fortsatt aktuell, hvor han går igjennom land for land, kontinent for kontinent, både sine egne anekdotiske historier. Han har reist masse rundt omkring i verden og møtt forfulgte kristne, men også bruker masse dokumentasjon, ulike organisasjoner som skriver, og det sterke historier som vi også eventuelt også kan komme tilbake til. Men som sagt, eventuelt mot slutten, fordi vi skal først og fremst jobbe med å snakke om det kristne martyret sånn som det vokste frem. Og selv om martyret, som jeg nevnte innledningsvis, kan utløse skepsis som begrep i vår samtid, så det ikke sånn at konseptet martyrium fjernt fra vår kulturkontekst. Tvert imot så finnes det også overalt i vårt eget samfunn, og tolkes innenfor ulike rammeverk som kristne i større eller mindre grad kan gjenkjenne. En rekke ulike ideologiske verdensbilder, og også, vi kan si, områder som vi har kjært, altså tenk på alt i freidig når det går, kjemp for alt hva du har kjært. Altså, det en rekke ulike martyrer innenfor ulike narrativer i vår verden, og igjen kan vi bare se på nyhetsbildet. Ukraina får sine martyrer daglig, vi får martyrberetninger i nyhetsfiden vår, as we speak, for å si det sånn. Og vi kan snakke om martyrer for eksempel for svartes borgerrettigheter i USA, fra Martin Luther King til George Floyd, eller om martyrer i kampen mot rasistisk vold her i Norge, som Benjamin Hermansen, den unge gutten på rett her sør i Oslo. Vi kan snakke om martyrer for ytringsfrihet, som journalistene i dette franske nyhetsmagasinet, eller kommentarmagasinet Charlie Hebdo. I går var det kvinnedagen, og kvinnebevegelsen har også sine martyrer. Det også med ulike ideologiske valører, delvis i motsetning til hverandre, men som på en eller annen måte fremheves som noen som har offret for kvinnens rolle i samfunnet på en eller annen måte. Og lista kan fortsette. Jeg skal ikke gå nærmere inn på her på de ulike narrativene, men de fleste av de jeg har nevnt bygger på en eller annen måte, på grunn av vår kulturtradisjon, så låner de elementer fra den kristne martyrforståelsen. Selv om det varianter, som sagt. Men hovedpoenget nå at det ikke likegyldig. Det ikke likegyldig hva vi legger i begrepet martyrium, og hva slags rammeverk vi bygger det inn i. Og for å komme nærmere hva det kristne martyret handler om, så kan vi begynne med to spørsmål som jeg også stilte til mye. Jeg underviser på NLA-høyskolen, som Kristin nevnte innledningsvis, men jeg underviser også
to timer i uka i kristendom på den katolske videregående skolen i Bergen. Og der stilte jeg elevene mine spørsmålet, hva kan dere tenke dere er forskjellen på dette her? Hva er du villig til å drepe for? Og hva er du villig til å dø for? Det er en verden av forskjell ved å bytte ut de to ordene. Begge handler om død. Men det er en verden av forskjell som vi kan konkretisere ved historien om, det er til å si, men altså et nyhetsbilde som vi kjenner fra 20 år tilbake. Al-Qaidas angrep på tvillingtårnene i USA, i New York. Jeg så på en dokumentarserie om denne hendelsen i høst, da det var 20-årsjubileum, og der slo det meg så tydelig en av disse overlevende som fortalte om sin opplevelse, ikke sant? I Al-Qaidas retorikk så var disse flyverne, de var martyrer, ikke sant? Som kjempet mot ondskapens regime. Denne overlevende fortalte hvordan han hadde vært i en av de øverste etasjene, rett under der hvor det første flyet traff, rømte nedover disse mørke rømningstrappene, etasje for etasje for etasje, med røyk og kaos og, ikke sant, masse mennesker fortvilet på vei nedover mørket, og så på slutten, når de nærmer seg bånd, så møter de i et kort glimt blikket fra brandmennene som er på vei oppover for å redde mennesker. Og der har du et annet martyrium. Disse som går med blikket fast døden i møte for å redde de som reddes kan. Så i den samme hendelsen så står vi overfor to vidt forskjellige martyrideologier. Og den siste, den ligner på det vi nå skal snakke om, det kristne martyriet, som er forankret i selve kjernen av evangeliet. Igjen, for så høyt har Gud elsket verden at han ga sin sønn den enbårne. Og hvorfor i all verden måtte han det? Ikke for å ta et oppgjør med sine egne voldelige tendenser, sånn som forvrengte karikaturer av forsoningslæren prøver å ha det til, men for gjennom mennesket Jesus Kristus å ta et guddommelig oppgjør med den ondskap, fiendskap og vold som preger menneskenes verden. Dette er et kjerneelement i hva evangeliet handler om, og det er også dette martyriet, det kristne martyriet, handler om. Det greske ordet martyrium betyr, som dere sikkert vet, vitnesbyrd. Og det kristne martyret ble fra starten av forstått som et vitnesbyrd om kjernen i evangeliet, om Guds oppgjør med ondskap, fiendskap og vold. Det kristne martyriet er en død i samsvar med evangeliet, skriver den hellige Ignatius av Antiochia, en av de som vi skal se på ganske snart. En død i samsvar med evangeliet. Og det er veldig konkret forstått. Det handler i sin ytterste konsekvens egentlig ikke om å dø for en sak eller for noen idealer. Det handler om hvordan selve døden, forløpet fram til dødsøyeblikket, så å si, fremstår som et vitnesbyrd om Guds eget offer for menneskenes skyld i Jesus Kristus. Og det betyr selvsagt ikke at martyriet er løsrevet fra den kristne bekjennelsen, men sånn som martyridealet spisses og fokuseres i oldkirken, så er det hvordan denne bekjennelsen kommer til uttrykk i dødshendelsen som først og fremst løftes frem. Men før vi skal gå inn på noen av disse tekstene som viser oss noe av det her, så skal jeg gå enda et steg tilbake. Fordi om vi tar en titt på begrepet martyrion og martyria i Bibelen, og i tidlig kristentid, så knyttes det ikke så entydig til det å miste livet for sin tro, sånn som vi finner det senere i kristentradisjonen. I det gamle testamentet, igjen i dette Septuaginta, den greske oversettelsen, så knyttes begrepene ofte til arken, til steintavlene med budene, og derav også til tabernaklet. Det oversettes gjerne med pakt, paktens ark, og pakten som Gud inngikk med folket gjennom Moses. Men arken og steintavlene og tabernaklet vitner ikke bare om pakten, men om Guds eget nærvær,
om Guds Shekina, hans herlighets nærvær midt ibland folket. Det er over paktens ark, eller vitnesbyrdets ark, som det også oversettes med flere steder i vårt gamle testamentet, at blodet fra offeret på den store forsoningsdagen skal stenkes på soningsstedet over vitnesbyrdet, står det i 3. Mosebok 16. Det skal stenkes der som en soning for folkets synder og en fornyelse av pakten mellom Gud og folket. Og dette er selvfølgelig i tillegg til selve utferdsberetningen, Exodus-beretningen, en viktig bakgrund når Jesus innstifter en ny pakt med sine disipler, der hans eget offer er grunnlaget som pakten hviler på. Men også her er offeret omdreiningspunktet for et nærvær, Guds nærvær i Jesus Kristus, som i og gjennom offeret stråler ut i all sin herlighet. Så det er dette pakten, offeret og nærværsmotivet som også kommer til syne når vi ser på begrepet martyria i det nye testamentet. Og her skiller de såkalte johaneiske skriftene seg ut, altså disse skriftene som knyttes til apostelen Johannes. For vi finner martyria-begrepet 30 ganger i hans skrifter, 14 ganger bare i Johannes evangeliet, og bare 7 ganger i resten av det nye testamentet. Og Johannes evangeliet har en tydeligere Jesus og tempelet, et tydeligere Jesus og tempelet motiv enn det vi finner i de andre evangeliene. Fra han beretter om Jesu renselse av tempelet helt i begynnelsen av evangeliet, i motsetning til de andre som har det på slutten i forbindelse med Jesu siste påske, så starter det med det i Johannes evangeliet. Og til at Jesus i Johannes evangeliet flere ganger besøker tempelet Jerusalem og underviser der. Ofte underviser han også, det er et studium i seg selv, hvordan han underviser med bakgrunn i hva som foregår i tempelet nettopp i det han er der. Så Jesus og tempelet går igjen hele veien fram til påskelammene ifølge Johannes slaktes samtidig som Jesus dør på korset. I motsetning til sånn som vi leser om det i de andre evangeliene. Så der er det et veldig tydelig sånn dette nærværsmotivet, men også vitnemotivet, er veldig tydelig i Johannes evangeliene. For han er vitnene og vitnesbyrdet om Jesus og nærværet som han representerer helt sentralt i hele evangeliets fremdrift. Det begynner med døperen Johannes helt i starten som vitner om lyset, og slutter med disippelen Johannes selv, altså han som skriver dette, som vitner om alt dette for at vi skal komme til tro. Og imellom disse så står det mange vitner fram, og det er vitnesbyrdet om dette nærværet som stråler ut med all sin herlighet, når menneskesønnen, som også ifølge Johannes evangeliet Jesus selv sier, opphøyes på korset. 300 år senere, når keiser Konstantin bygger sitt storslagne kirkebygg over offerstedet, kirkebygget er bygget både over gravhagen og Golgata, et enormt kompleks av et byggverk, og ligger midt imot den gamle tempelplassen, det gamle vitnesbyrdets sted. Og så bygger han da et eget sånt oktagonalt åttekantet bygg over selve graven, og det kalles ifølge Eusebios, samtidig kirkehistoriker, det kalles for martyrion, enkelt og greit. Dette er vitnesbyrdets sted, her hvor Guds nærvær bryter igjennom. Jeg har brukt litt tid på dette for å forstå noe av bakgrunnen for hvordan martyriebegrepet også da utvikler seg og forstås i tidlig kristen tradisjon, og hvordan Ignatius kan skrive at martyrdøden er en død i samsvar med evangeliet. Det er en død som både kaster lys over og kastes lys over av Jesu offer. Det er en død som så å si vokser sammen med Jesu død og hans sonoffer, og blir et desentralisert vitnesbyrd, hvis vi kan si det på den måten, som et tegn på Guds nærvær og Guds oppgjør med menneskenes ondskap, med menneskenes fiendskap og vold. Origenes går så langt som å antyde at martyrene på en eller annen måte innlemmes på særlig vis i Jesu forsoningsverk.
de tas opp i Jesu offer. Jesus realpresent, som vi sier, ikke sant? Jesus virkelig sant til stede i sine troende, i det de offrer sitt liv i etterfølgelse av ham. Og på den måten så bidrar de, så å si, ikke i seg selv, men Kristus i dem, bidrar til å videreføre sitt forsoningsverk i verden. Så i de tidlige kristne martyrberetningene, som danner mønster også for alle senere helgenvitar, så er som sagt selve forløpet fram til døden og vitnesbyrdet som demonstreres gjennom dødsprosessen, så å si, det er det som fokuseres på, og bare unntaksvis får vi vite noe særlig mer om disse menneskene enn hva som skjer fra de blir tatt på fange. Ofte står det bare en kort setning: han var en trofast diakon, og så ble han tatt til fange. Eller: hun pleide å ta seg av de syke og gamle, og så ble hun tatt til fange. Av og til også: han eller hun var en katekumen, hadde ikke rukket å bli døpt, men viste et mot som ble et forbilde for alle, og ble også da døpt gjennom døden, gjennom martyrdøden. Og så følger da den detaljerte beretningen om hvordan de døde, og her legger man ofte særlig vekt på detaljer som binder det forløpet sammen med Jesu egen lidelseshistorie. Det vektlegges svik, angiveri, hvordan forhøret består av både kynisk list, tortur og trusler. Ofte også en behandling som burde vært dødelig mange ganger før de endelig dør. Og midt i alt denne utholdenheten, ydmykheten, vennligheten, bønner, ikke bare for sine egne, men også for de som sviker, også for torturistene og bødlene. Og det betyr ikke at dette er noe vi kan tenke oss var sånn som alle kristne martyrer døde. Tvert imot så hører vi også summarisk om ganske mange andre som ikke døde så ydmykt og altså på denne måten, som en etterligning av Jesu død. Men det er disse som løftes frem, og det er disse idealene som formidles i martyrberetningene som tas vare på. Og ofte så er dynamikken i fortellingen nettopp sånn at jo mer ydmyke og milde og utholdende de troende er, jo mer eskalerer det frålende raseriet hos torturistene, hos mobben, hos alle de som står rundt. For de tåler rett og slett ikke å møte kombinasjonen av mot, ydmykhet, mildhet og utholdenhet på denne måten. Og derfor så når vi leser disse beretningene, så fremstår de også ganske groteske voldsberetninger. Men nettopp som en kontrast til hvordan ofrene fremstår. Så igjen, det spektakulære som fortelles om er ikke deres liv, men hvordan deres død får bli et vitnesbyrd. Vitnesbyrd om en utholdenhet som egentlig er overmenneskelig, og som derfor vitner om Jesu nærvær, Guds nærvær i disse, som gir dem det overmenneskelige motet. I Oldkirken så skjelner man også tydelig mellom bekjennere og martyrer. Bekjennere var de som hadde på en eller annen måte utholdt forfølgelse, hadde gjerne blitt fengslet, torturert, men som overlevde. Og de var, omtaler gjerne seg selv også som ufullbårne fostre. De ble ikke martyrer. Det var bare forbeholdt de som virkelig fikk beseile bekjennelsen med sin død, og gjennom det også forenes med Jesu offerdød. Så kroppene deres blir et offersted, et vitnessted om Guds nærvær. Og det er jo nettopp fra martyrene at helgenkulten og pilgrimspraksisen i kirken vokser frem. Man feiret deres himmelske fødselsdag, står det. Altså, det er den fødselsdagen som feires av de kristne i Oldkirken. Det er dødsdagen, martyrdagen. Man tok vare på de dødes kropper som et konkret vitnesbyrd om oppstandelsens realitet. Og så bygde man altere og etter hvert også kirker over deres grav, og så samlet man seg der på årsdagen og feiret. Og da dro man også på pilgrimsferd etter hvert, hvis det var, ikke sant? Og en martyr som etter hvert ble kjent over et større område, så kom man der på årsdagen for å feire
dødsdagen til Martin. Nå har jeg sikkert allerede brukt alt for lang tid, men nå skal jeg endelig begynne på å lese noen av tekstene som jeg hadde tenkt å se litt på. Vi skal i hvert fall se på et par. Ignatius, som jeg allerede har nevnt, biskop av Antiokia, som fanges og føres til Roma en gang på begynnelsen av 100-tallet, sannsynligvis under keiser Trajan, og som var venn av Polikarp, som vi også da skal høre om ganske snart. Og begge to var de, ifølge tradisjonen, disipler av apostelen Johannes. Og ifølge tradisjonen også, dette har vi ikke konkrete samtidige beretninger om, men ifølge tradisjonen så døde Ignatius ved å bli kastet for de ville dyrene i Roma, sannsynligvis i Colosseum. Og det er også det han forespeiler, det er det han forventer i brevene sine. Og på veien dit, fra han blir tatt til fange og til han dør sin martyrdød i Roma, så skriver han sånn som disse er blitt bevart, 7 brev til en del av de samme menighetene som Bjørn Helge og Kristin og jeg besøkte, i hvert fall noen av de, altså nåværende Tyrkia, daværende Lille Asia. Men han sender også et brev til Roma, og han sender brev for å oppmuntre de kristne. Men til Roma sender han først og fremst et brev for å be de om å avstå fra å prøve å redde han fra martyrdøden. Og det er flere grunner til det. Det ene er at han vet at han er en biskop, han er tatt til fange, det er meningen at han skal tas av dage, og hvis han slipper fri, så vet han at det vil av mange anses som et antivitnesbyrd. Altså han har på en eller annen måte, må han ha vridt seg unna. Så på den måten så regner han sin skjebne som beseglet, men samtidig så skriver han også hvordan han ser fram til å kunne dø, en død som samsvarer med evangeliet, som han sier. Og han ønsker da ikke at de kristne i Roma skal på noen måte prøve å gripe inn. Som han sier, han skriver først til dem, jeg vil ikke at dere skal være mennesker til behag, men behage Gud som dere også gjør. Jeg får ikke noen gang en slik gyllen anledning til å nå Gud, og heller ikke vil dere få andel i et større verk, så sant dere tier. For om dere tier om meg, ikke prøver å tale min sak, vil jeg være et Guds ord. Men dersom dere attrår mitt jordiske liv, vil jeg på nytt bare være en lyd. Altså han vil være et logos i stedet for bare en tom fone, som det heter på gresk, altså tom lyd. Dere skal ikke tilby meg noe mer enn det å bli offret til Gud, all den tid et alter står ferdig, for at dere i kjærlighet skal danne et kor og synge for Faderen i Kristus. Gud har aktet Syrias biskop verdig til å stå fram i Vesten etter at han har latt han komme fra Østen. Det er godt å gå ned bort fra verden til Gud, så jeg kan stige opp til han. Og så fortsetter han litt senere. Igjen, dere må ikke legge hindringer i veien. Vis meg ikke velvilje i utide. La meg bli føde for vilddyr som gjør det mulig å nå fram til Gud. Jeg er Guds vetekorn, sier han igjen på en måte. Dere kjenner igjen de nytestamentlige bildene som Jesus også bruker. Jeg er Guds vetekorn, og med vilddyrenes tenner skal jeg males slik at jeg kan bli funnet som Kristi rene brød. Dere skal heller lokke på vilddyrene slik at de blir min grav, og ikke lar noe bli igjen av min kropp. Dermed blir jeg ikke til byrde for noen når jeg sovner inn. Da vil jeg virkelig være en Jesu Kristi disippel, og dette er noe som han skriver flere ganger, gjentar flere ganger, å virkelig bli en disippel gjennom dette, når verden skal se det som nå skjer. Rop til Kristus for meg, så jeg gjennom disse redskaper kan bli et offer for Gud. Jeg befaler dere ikke lik en Peter og en Paulus, de er apostler, jeg er under dom, de er frie, men jeg er enda en trell. Men dersom jeg går gjennom lidelsen, vil jeg bli Jesu Kristi frigitte. Og fri skal jeg stå opp i han, bundet i lenker lærer jeg nå å ikke begjære noe.
Ja. Min fødsel forestår, skriver han også videre. Så han bruker dette bildet som, ikke sant, med ufullbåren foster, de som ikke når gjennom martyrdøden. Jeg tror jeg skal stoppe og lese fra Ignatius der. Men flere steder så knytter han også disse lidelsene som han nå skal gå gjennom, og lenken han allerede bærer, til Kristusvitnesbyrdet, altså det kristologiske. Fordi han sier, og det er en av de lærespørsmålene som han tar opp i sine brev, for flere sier at Jesus ikke virkelig døde, altså han var på en eller annen måte et tilsynelatende menneske. Og hvis Kristus virkelig ikke var et menneske, og på helt virkelig vis døde i sin menneskelige kropp, hva da med disse lenkene? Om Jesu lidelse og død var fake, så er vår etterfølgelse i lidelse og død også bare et narrespill, sier Ignatius. Men lenkene, nei, de er ikke et narrespill, de er tegn. Til og med lenkene, det som på en måte er ment å holde meg fast, de vitner om Kristus og om forening med han i hans lidelse. Så de virker mot sin hensikt. Og igjen dette negative som jeg snakket om, altså han snur alt på hodet, alt dette som de nå prøver å ta meg med, dette skal bare enda mer herliggjøre Kristus. Ja. Jeg går videre til Polikarp. Hvor mye tid har jeg brukt nå, Kristin? En halvtime, ja. Ja, ja. Så jeg kan holde på litt til i hvert fall. Ja, ja. Ja. Men da skynder jeg meg videre til Polikarp. Han var som sagt da også en venn av Ignatius, døde som martyr noen ti år senere, var biskop av Smyrna, i dag i Smyr. Og vi har bevart også et brev fra Polikarp. Nå bladde jeg opp feil bok, skal vi se. Men det er ikke det jeg skal lese fra nå. Jeg skal lese fra beretningen som vi har om Polikarps martyrium. Som er på mange måter en slags sånn mønsterfortelling. Hvor de som skriver dette, legger vekt på nettopp det som jeg nevnte. Alt dette som skjedde med Polikarp som ligner på å kan samføre, så å si, med Jesu lidelse. Og det er menigheten i Smyrna som skriver, ifølge innledningen her, dette brevet til menighetene omkring, for å fortelle hva som har skjedd med deres biskop, og også da bidra til å oppmuntre dem i de prøvelsene de har. Helt konkret, så igjen så er det veldig lite vi får vite om Polikarp. Det er liksom forfølgelsen starter, og så blir Polikarp tatt til fange. Han blir angitt, og for øvrig av en som har frivillig meldt seg selv, og som trodde han skulle utholde tortur og lidelse, men så endte han med å angi mange i menigheten, inkludert Polikarp. Så det kommenteres også her, derfor skal vi ikke melde oss frivillig til martyriet. Men derfor, brødre, skriver de, roser vi ikke dem som overgir seg selv, for slik lærer ikke evangeliet. Men allikevel, Polikarp, han går frimodig i møte med det som skjer. I utgangspunktet så ønsker han ikke å flykte, men så blir han overtalt av menigheten til å flykte, men han blir angitt der han er, og så blir han da tatt til fange, og han spør om å få lov til i det minste å få ha en stille tid i andre etasje, i bønn. Og så blir han der i to timer og ber for alle sine ved navn, en etter en. Og det står også om disse som kommer og arresterer han, som lurer på, det er jo en gammel, snill mann, hvorfor skal vi egentlig fange han? Det er litt sånn. Men så blir han da framført for en forhørsleder, som for øvrig heter Herodes, står det. Igjen en sånn, alt som kan linkes til Jesu fortelling. Men så ender han da opp i arenaen der han også selv har forespeilet. Han har sett i en drøm, eller i et syn når han ba, at han skal bli brent levende. Men før det
så står det da som følger: Polykarp gikk inn på arenaen, da Polykarp gikk inn på arenaen, kom det en røst fra himmelen: «Vær sterk, Polykarp, vis deg som en mann.» Ingen så den som talte, men de av våre som var der, hørte røsten. Så ble han ført fram, og det ble et veldig ståk da de hørte at Polykarp var blitt arrestert. Da han var ført fram, spurte prokonsulen om han var Polykarp. Han bekreftet det. Prokonsulen forsøkte da å få ham til å fornekte troen, og sa: «Tenk på din høye alder.» Og han la til, slik som han pleide å si: «Sverg ved keiserens lykke», som det står i denne oversettelsen, keiserens genius, eller en slags skytsgud, kunne vi nesten sagt. «Kom på bedre tanker og si bort med gudsfornekterne.» Og så er det også noe med flere av disse martyrberetningene som også har en litt sånn ironisk snert. For altså, gudsfornekterne var jo dette som de kristne ble anklaget for. Altså, romerne var veldig religiøse. At romerne var religiøst tolerante er en sannhet med store modifikasjoner. For man måtte være tro mot romersk religion, og kunne også ha sine egne guder alltid i tillegg. Men at de kristne ikke var, altså de var kvislinger. Altså dette var på en måte statsfornærmelse og ikke offre til de romerske gudene, ikke sant? Og man kunne ikke gå gjennom, for de av oss som har vært i Tyrkia har gått gjennom disse gatene med gudebilder på alle kanter og altere for hver andre meter. Altså du kunne ikke gå gjennom hovedgata uten at du viste om du var lojal mot gudene eller ikke, så å si. Men så de kristne var gudsfornektere. Ikke sant? Så derfor så sier forhørslederen: «Kom på bedre tanker og si bort med gudsfornekterne.» Men Polykarp så med alvorlig blikk på hele mengden av lovløse hedninger som var på arenaen, strakte ut hånden mot dem, sukket og så opp mot himmelen og sa: «Bort med gudsfornekterne.» Så han på en måte snur hele anklagen tilbake. Altså, det er jo dere som er gudsfornektere, egentlig. Men prokonsulen advarte ham og sa: «Sverg, så skal jeg løslate deg. Hån Kristus!» Da svarte Polykarp: «I 86 år har jeg tjent ham, og aldri har han gjort meg noe ondt. Hvordan skulle jeg da kunne spotte min konge som har frelst meg?» Og dette er typisk forhørsscenario som vi finner i mange av disse oldkirkelige helgenberetningene, hvordan på en måte, altså alle disse kravene, etter hvert også gjerne tortur, men også hvordan de kristne er, de er på en måte, de fremstår med en sånn letthet, litt sånn nesten ironisk letthet, altså tror dere at dere kan true meg, fordi jeg har et håp som er så mye sterkere enn dette, så deres trusler er bare tomme. Igjen Jesus for Pilatus, altså hvorfor skal jeg frykte deg? Ja. Ok. Nå er jeg inne på min interaktive del, som da handler om hvor skal jeg, hvordan skal jeg, hva mye skal jeg ta med før jeg avslutter her. Jeg har lyst til å ta med noen elementer, i hvert fall, og nevne det. Fordi en ting som jeg er litt opptatt av, det er forfølgelsens rasjonale i oldkirken. Hvordan og på hvilken måte ble de kristne forfulgt? Og igjen så nevnte jeg dette med kulten i den romerske, hva skal jeg si, det romerske imperiet. Altså, jeg mener det er Tacitus, alt etter som sier, altså imperiet vårt er det sterkeste fordi romerne er de mest religiøse alle mennesker. Cicero er det. Stemmer, det er Cicero. Som sier det, ikke sant? Og poenget er, det er gudene som opprettholder vårt imperium. Og det å etablere en motkult midt i det romerske riket, det er og undergrave hele imperiets fundament. Og derfor så er det også den kristne gudstjenestefeiringen som romerne ofte går etter. Og det ser vi i mange forhørssettinger, at altså de kristne tas når de feirer gudstjeneste. Det er der de arresteres. Og de bes riktig nok om å offre til keiserens bilde, eller offre til en av gudene, eller noe sånt, men også å avslutte med å feire gudstjeneste. Og de avkreves skriftene
og karene som de bruker. Altså, det de bruker for å feire gudstjeneste med, det er det som de avkreves, det er det som forhørslederne spør etter. Vårt begrep, eller det engelske begrepet traitor, fra traditores, de som overleverte de hellige skriftene, hellige karene til myndighetene, det var de opprinnelige traitors, traditores, de som overleverte, de som overga og gjorde det mulig for oss å feire gudstjeneste. Og en konkret forhørsberetning har vi fra de såkalte martyrene fra Abitene, som sannsynligvis kanskje var donatister, men som allikevel, Augustin, som jo var veldig skeptisk til donatistene, likevel, altså igjen, ok, de var kanskje en del av en vranglærende del av kirken, men gjennom sin død så viste de at de hadde det, på en måte, fått ting på rett plass, på et vis. Og de feires i hvert fall som martyrer, og det er litt uklart dette her, men uansett så har vi der et forhør hvor også vi ser veldig tydelig, altså dere har handlet mot keiserens ordre, dere feirer gudstjeneste, det må dere slutte med. Og en av disse som da blir forhørt sier, vi kan ikke stoppe med dette. Og da sier forhørt, hvorfor? Altså, jo, fordi vi kan ikke leve uten Herrens dag, som man sier. Altså, vi kan ikke leve uten gudstjenestefeiringen. Og dette er viktig fordi når forfølgelsestidene opphører i perioder, så kommer jo 10.000-vis av kristne tilbake til kirkene. Unnskyld. Da blir jeg ivrig her. De har ikke falt fra troen, egentlig. Altså, de er fortsatt troende, men de har gitt etter i forhør. Det er nok for myndighetene. Altså, så lenge de har gjort det, så vet de også at de kristne vil ekskommunisere de, utelukke de fra gudstjenestefeiring. Også fordi at disse kan jo ikke stole på, ikke sant? Og hele kirkens botstradisjon springer jo ut av disse periodene etter forfølgelsene, hvor lenge må disse være utelukket fra gudstjenesten før de viser at de virkelig vil tilbake og virkelig er til å stole på, ikke sant? Så gudstjenestefeiringen er sentral i forfølgelsene og i hele, på en måte, martyrhistorien. Det var en ting jeg ville nevne. En annen ting som jeg også vil nevne fra Oldkirken er det som kalles for diakoniens martyrer. Kyprian er en av de som skriver om dette, og andre som skriver om, en ting er forfølgelsen, men en annen ting er også de som blir martyrer fordi, for eksempel i pandemier, og det er nettopp på Kyprians tid, så er det en svær pandemi, vi vet ikke hva det var, men det var mange som døde. Og det som man la merke til, og også andre la merke til, var at de kristne ble igjen i byen, altså når smitten brøt ut, folk la sine døende på gata, de prøvde å bli, ikke sant, og så flykta de ut fra byene, mens de kristne ble igjen, gikk og samlet opp de døende gatelangs, tok de med seg, stelte de, og ble smittet selvfølgelig, og døde. Men disse beskriver også da Kyprian som diakoniens martyrer, de som ikke på en måte dør som offer gjennom forfølgelse, men på en annen måte blir et vitnesbyrd om Kristi offer gjennom den måten å vise nestekjærlighet til sin egen død på. Apropos disse brandfolkene opp i tvillingtårnene, ikke sant? De kunne vi også snakke mer om. Jeg har noen sitater som jeg hopper over. For nå bare må jeg avslutte med å snakke litt grann om, trekke noen linjer til vår tid, for igjen altså så er det, i hvert fall trekke en linje, så er det sånn at nå har vi snakket om hvordan den kristne martyrforståelsen utvikler seg i den tidlige kristne tid,
Og samtidig så ikke dette et historisk fenomen, det et dagsaktuelt fenomen. Og vi kunne ha lest noen korte vitnesbyrd og sånn fra denne boka til John Allen, men det håper jeg også over. Det kan vi eventuelt komme tilbake til, men det sterke historier fra Eritrea, fra India, fra og der også det beretninger om også overlevende som forteller om hvordan de opplevde å være beskyttet, men også ta del i Kristi offer på et vis. Altså det særlig et intervju med en kvinne i India som familien hennes blir drept, og selv blir hun voldtatt til hun besvimer, og så sier hun at det var noen ting Kristus som mann på jorden ikke kunne oppleve av lidelse som jeg nå har opplevd, og på den måten fått bidra til å utvide hans erfaring, på en måte nesten sagt, altså med menneskelig lidelse. Og det som også et poeng når jeg nevnte disse kanskje donatistiske martyrene, det at også i dag så de kristne martyrer et økumenisk fenomen. Det martyrer fra ulike kristne tradisjoner. En annen tur enn den som jeg har vært med Bjørn Helge, som jeg var i Syria, så var jeg besøkte. Først var vi i Mardin, som helt øst i Tyrkia, men og der besøkte vi de kristne der. Og der var det en biskop, og dette var rett før Syriakrigen brøt ut, men det var allikevel, hans nabobiskop var blitt tatt til fange, forsvunnet, ingen av oss det var, og han senere visste at han var drept. Rett opp på andre siden av grensa til Syria da. Men en biskop for alle de kristne der. Og dette var en avtale som offisielt inngått. Og han sa at «This is another kind of ecumenism», sa han. «It's called survival». Og nettopp erfaringen av å være en del av den forfulgte kirken også noe som da bringer de kristne sammen. Og både pave Johannes Paul og pave Benedikt og også nå pave Frans har flere ganger fremhevet dette økumeniske perspektivet med de moderne martyrene, at der har vi a common ground. Disse bekjennere av Kristus fra hver sine sammenhenger. Men som samtidig tilhører oss alle. En av mine roller at jeg redaktør, en av redaktørene for årsskriftet Seil, og dette skal jeg avslutte med. Vi trykte for noen år siden en liten tekst av pave Frans om nettopp dette, knyttet til de 21 martyrene på stranda. Jeg vet ikke om dere husker dette under IS sine herjinger, også i Libya, hvor de hadde tatt til fange koptiske kristne, 21 koptiske kristne menn, som de rett og slett tok video og hogde hodet av på stranda. Og bare noen dager etterpå så uttalte pave Frans seg om dette. Men det ikke hans tekst om det som jeg skal lese. Men det bare for å trekke linjene til det vi nå har, fra det vi nå har snakket om til denne konkretiseringen i vår egen tid. Fra et dikt som ble publisert på engelsk av det koptiske bibelselskapet, bare noen dager senere, og som ble oversatt til norsk. Nå står det stille for meg, av Hans Johan Sagrusten, takk. To rekker på stranda, heter dette diktet. Det går to lange rader ved havet på ei strand. En dag da tårer fløymer i alle folk og land. Ei rad med menn som tror deira drap fortjener ros. Ei rad med skuldlaus ungdom som ser eit anna ljos.
Ei rad som lyfter handa, der blenker det en kniv. Ei rad med bundne hender og vergelause liv. Ei rad med mørke hetter, der hatet lyser ut. Ei rad som lyfter blikket og skådar opp mot Gud. Ei rad som står og ventar med død og drap og slag. Ei rad som kneler, vende mot himmelens andedrag. Ei rad som spyttar hat og forakt og vreide ut. Ei rad som andar ro og ein fred som av Gud. Sei meg ein ting, kven redde for dei andre? Rada i oransje som ser i himmelen inn. Rada kledd i svart med så øydelagde sinn. Dette det oldkirkelige og klassiske synet på martyriet. Og det altså disse, altså de glimtene som man fikk fra denne hendelsen med disse unge mennene som virkelig strålte ut dette her, og som bekjente Kristus før de ble kappet hodet av en etter en. Men som uttrykker dette negative så tydelig. Hvem redd for hvem? Og hvem det egentlig som har alt på sin side? Takk.